Frisparket kommer fra... fra Osvald. Og det er mål! 1-0 til Norge. Osvalds innlegg. Og skal vi se repetisjon om det var en... fra en spiller fra Kypros som var borte i ballen. Og mange spillere der inne. Og Osvalds... ja, det er faktisk keeper vel som roter ballen i eget mål, så vidt jeg kunne se. Vi får den om igjen her. Keeper er borte i ballen. Og det er Kjetil Osvald som skårer Norges. Vel 25 meters hold. Sørloth skyter, han skyter godt! Gøran Sørloth, 2-0 for Norge. 33 minutter spill. Hans sjette landslagsmål er det vel. Og igjen skårer han mot Kypros. 2-0, en meget fortjent ledelse på et herlig frispark fra Gøran Sørloth. Helt borte ved stolpen. Og den kypriotiske keeper Harito har ingen mulighet til å redde. Se her! Helt borte ved stolpen. Jeg tror faktisk ballen går via stolpen i mål. Og Norge leder etter scoring av Gøran Sørloth fra Borås 65 for å finne en VM-seier på mer enn ett mål her. Da vi slo Jugoslavia med 3-0. Og nå leder vi 2-0, og Bratseth kommer. Og går igjennom, han kan bruke farten sin. Går alene med keeper, og skyter i gallen! Hvilken soloprestasjon er Rune Bratseth! 3-0! Kom bak fra Rune Bratseth! En herlig scoring, må vi ha lov til å si også her. 3-0, Rune Bratseth! Flott scoring, kommer forbi en mann. Så blir han hindret. Og så legger han til venstre ved en skudd. Og i mål. Og plutselig leder Norge med 3-0. Og da får det norske laget helt fortjent trampeklapp. Viste litt av sine kvaliteter der, Rune Bratseth fra for AIK, som altså er årets seriemestre i gresk fotball. Ustraff i Hjørtoft. Og så er det Sande i mål. På en kontering så er det redusering. Og det er bare ett minutt før pause. Kolandris var det vel som fikk ballen her inne, spissen nummer 7. Ja, var det det? Ja, jeg tror jeg har rett at det er Kolandris, spiller nummer 7.